Hallo. Hei sann. Så er du ikke glad for å se meg? Hallo. Nei. Da kan du bare gå inn og så få deg litt mat. Det skal jeg gjøre, du. Takk skal du ha. Gatenare lavterskeltilbud i Blå Kors. Det er kaféer rundt omkring i Norge som gir mat og drikke til rusavhengige. Takk skal du ha. Men vi tilbyr også gode samtaler, et trygt sted å være, som er i sterk kontrast til det livet de lever på gata. Skal dere ikke ha noe brød her, folkens? Å, ha kaffe først. Nei, men det vi gjør, vet du, vi smører jo sånn masse brød om morgenen og sånn. Så får de mye de vil ha å spise. Om du vil ha 5 eller 10, det er ett fett bare de spiser. Ta alt sammen, du vet du. Det er like greit. Da skal du være litt modig, og du skal være glad i dem. Og det er jeg. Det må jeg bare innrømme. Så er det jo mye klemmer å få, da. Jo, der kommer den jo! Mange av gjestene våre kommer hit og har egentlig ikke noe mer å leve for. De har gitt opp troen på et liv uten rus. Derfor så ønsker vi også å hjelpe dem å fylle livet med noe meningsfullt. Gode aktiviteter, fritidstilbud, arbeidstrening og så videre. Og begynne å tenke over, ja, kan jeg gjøre noe med dette livet? Kan jeg få troen på et liv uten rus igjen? Vi har jo fått folk på beina her, virkelig. Som har vært gitt opp og blitt sett på som verstinger av kommunen. Så vi som er her nede som aktivitører, vi er tidligere brukere selv. Og prøver da å være forbilder da, til at det går an å gjøre noe annet med livet. Det er råflott oppsikt, det skjønner jeg ikke. Jeg har bare servert den halvdelen. Tidgivere er kjernen i arbeidet til de gatenære lavterskeltilbudene. De er helt spesielle fordi de har en genuin motivasjon til å hjelpe de rusavhengige. Noen har selv erfaring fra det, men de aller fleste har ikke det. Men de kjenner jo til at dette her er et samfunnsproblem. Og mennesker som kan få snudd opp ned på livet hvis de kan gi et lite bidrag av sin tid. Så det er jo noe av det viktigste vi driver med her, det er å tilby gode samtaler. For mange av dem har ingen å snakke med i hverdagen. Vi har veldig fokus på å være imøtekommende med folk. Prøve å ta imot folk med et vennlig smil og klapp på skulderen. Og liksom sånn, ah, koselig å se deg, og virkelig mene at det er koselig at du ser det mennesket. Ja, jeg har vært i miljøen. Det er faktisk den viktigste funksjonen vi kan ha, de som jobber her. Det er å være imøtekommende, lytte. Viser du et menneske tillit, uforbeholden tillit, så vil de gi deg tillit tilbake. De vil aldri svikte deg. Så det er den røde tråden i de gatenære lavterskeltilbudene. Det er hjelp med kortsiktige mål og behov, men også hjelp med de langsiktige ønskene å komme seg ut av rusproblematikken deres. Ja, da må du dra til Torsnes og sove. Det er mye skjebner. Ja, det er, for å være helt ærlig, så har jeg grått mange ganger. Det har jeg gjort. På grunn av de som er her, men jeg kan jo ikke ta det med meg hjemme. Og jeg hjelper alt jeg kan. Bra. Det er deilig å se at de sitter her og spiser og hygger seg, da. Ja. Nei, det gir meg mye, det må jeg bare si. Jeg tror ikke jeg kommer til å slutte heller. Før jeg må. Det betyr mye for dem, og det betyr mye for meg.